fleste taler har sagt at vi må sikre at utvikling og bruk av generativ kunstig intelligens er trygg, pålitelig og rettferdig. Og at vi ikke kan ha tiltro til at teknologigigantene ordner dette selv. Bruken av generativ KI skaper en rekke forbrukerutfordringer knyttet til personvern, manipulasjon, personlig integritet, svindel og desinformasjon. Hun har er utrettelig opptatt av forbrukernes rettigheter. Ta vel imot direktør i Forbrukerrådet, Inger Lise Blyverke. Hei alle sammen, og tusen hjertelig takk for invitasjonen til å stå her. Det er altså, ut fra også introduksjonen, ganske mange ulike problemstillinger som jeg kunne snakke om. Forbrukerrådet har et veldig bredt nedslagsfelt, og jeg skal ta tak i noe her i dag. Jeg bare minner om hva Forbrukerrådet er. Vi er altså en statlig finansiert organisasjon. Det betyr at vi har 5,4 millioner indirekte betalende medlemmer. Vi har et eget styre, og vi har egne vedtekter som skal sikre vår uavhengighet fra både kommersielle interesser selvfølgelig, men også fra myndigheter og politikere. Vi har ingen formelle sanksjonsmuligheter. Vi kan ikke fatte vedtak, vi kan ikke ilegge sanksjoner og bøter, men jeg tror de fleste her er klare over at vi har ganske mye makt, ofte tabloid omtalt som naming and shaming. Vi kan avdekke og vi kan påvirke, vi kan klage inn for tilsyn, og vi kan også føre saker for domstolen. Forbrukerrådet har et toledet samfunnsoppdrag. Vi skal påvirke samfunnet i en mer forbrukervennlig retning, men vi skal også ha et hovedansvar for å veilede og informere forbrukere. Vi er i en unik situasjon, det er vi veldig klar over. Vi kan til og med kritisere den statsråden vi er underlagt, hvilket vi jo nettopp gjorde ganske så kraftfullt, ikke minst denne høsten, når Barne- og familiedepartementet sendte på høring forslag om å innskrenke de reelle klagemulighetene for forbrukere ganske så dramatisk. Vi ser mediene fra et forbrukerståsted, fra lesernes perspektiv, ikke minst fordi vi kjenner forbrukerne bedre enn noen annen, det tør jeg påstå. Vi besvarer 50 000 enkelthenvendelser hvert eneste år. Vi representerer forbrukerne i 20 000 ulike forbrukerklagesaker. Men vi er selvfølgelig også en medieaktør og ser mediebildet ut fra vår rolle som deltaker. Vi når ganske bredt ut selv. Vi har noe sånn som 5 millioner sidevisninger. Men vi er helt avhengig av et tett og godt samarbeid med mediene. Vi har mer enn 6000 medieoppslag i dette året. Det har vært mange og store forbrukersaker, også andre enn de som ble nevnt i introduksjonen. I 2024 så tror jeg forbrukertrendene fra 2023 vil forsterkes, og jeg ønsker å rette oppmerksomheten, ikke nødvendigvis mot personvern, persondata og KI, men mot personlig økonomi. Den vil bli viktigere. Prisene vil fortsette å øke, og rentene vil forbli høye. Forbrukerne blir dermed langt mer sårbare og trenger og vil søke informasjon om hvordan de skal forholde seg. Hvordan kan de spare penger, og hvilke fallgruver finnes? Forbrukernes største innsparingspotensiale er de utgiftene de har knyttet til bank og forsikring. Det er det fremdeles veldig mange forbrukere som ikke er klar over. Jeg tror at oppmerksomheten rundt banker og finansinstitusjoner vil bli større. Jeg håper at de vil bli større. Dette er krevende områder for forbrukerne å navigere i. Vi Forbrukerrådet leverer jo Finansportalen, som er prissammenligningstjenester innenfor finans, som skal øke transparensen og gjøre det mulig å sammenligne. Men det er likevel veldig mange hindringer på veien. Det er mange byttebarrierer, og det skal mye til for at enkeltforbrukerne klarer å være det som skal til for at vi får en virkningsfull konkurranse i finansnæringen. Og det er mye å spare. Jeg bare minner om det også til folk her. Klarer du å prute ned med et halvt prosentpoeng på lånet ditt, så sparer du 5000 kroner per år. Så her er det faktisk store penger å tjene. Langt mer enn å kutte et avisabonnement, bare for å ha sagt det.
Forbrukernes økonomiske situasjon kan også presse fram et annet forbruk, og det tror jeg også det interessant at mediene følger. Mer lån og leie, mer ombruk, mer reparasjon. Det gir muligheter, ikke minst bærekraftmuligheter, men det gir også forbruker farer. Det var dere kanskje ikke klar over. Hva skjer når selskapet bak leasingkontrakten på bilen din går konkurs? Kan du klage på et brukt kjøp fra en profesjonell forhandler? Og hva gjør du når vaskemaskinen går i stykker, og butikken sier reparasjon ikke dekkes av reklamasjonsretten? Eller kanskje de bruker begrepet garanti, og du blir usikker? Jeg vil påstå, og det et faktum, det klart svakere rettigheter for forbrukere når en kjøper brukt, leier, leaser, låner, abonnerer, enn når man kjøper nytt. Det betyr at overgangen til sirkulær økonomi veldig farefull for forbrukere, og opplever de at det å ha tatt et bærekraftig valg innebærer svekkede forbrukerrettigheter, så kan det sette overgangen til en sirkulær økonomisk tankegang tilbake. Her har politikerne et stort ansvar, og jeg har sett i hvert fall en veldig viktig forbrukerpolitiker i salen, så jeg henleder oppmerksomheten også der. Og her det masse bra journalistikk for dere å ta tak i. Flertallet av norske forbrukere, det vet vi, har svært god økonomi over lang tid. I 2024 så vil stadig flere oppleve en trangere økonomi. Andelen sårbare forbrukere vil bli høyere. Tiden det tar fra den siste rentehevingen til mislighold av lån og betalingsforpliktelser skjer, den ganske lang. Så effekten av forrige ukes renteheving får vi et godt stykke inn i 2024. I tillegg så vil vi se at tvangssalg øker og misligholdet som sagt øker. Vi vil få utfordringer innenfor inkasso for veldig mange forbrukere, og her også det et utrolig viktig område for mediehusene å ta tak i. Vi har altså en inkassobransje som tjener skyhøyt på statlig definerte gebyrer. Men jeg tror at det ikke bare forbrukerrådet som ser at forbrukerinformasjon blir viktigere. Det gjør også næringslivet og andre kommersielle interesser. Flere vil, tror jeg, under dekke av å gi forbrukerråd, posisjonere seg for å treffe trenden. Det åpner en stor mulighet for mediehusene til å gjøre det dere best på, drive kritisk journalistikk. Ja, la meg gi noen få eksempler. Bruker du forbrukerrådets strømprisportal, finner du den rimeligste strømavtalen med 12 måneders prisgaranti. Men du medlem av en tilfeldig valgt forbrukerorganisasjon, eller i hvert fall en organisasjon som liker å kalle seg det, så får du presentert medlemstilbud med en strømavtale som langt dyrere. Hvorfor? Snart så har hver eneste finansinstitusjon en forbrukerøkonom blant sine ansatte, som gjerne siteres for å gi såkalt uavhengig gode råd til forbrukerne. Men gir de viktigste rådene, nemlig å bytte bank og forsikringsavtale for å spare penger? Eller at det beste sparetipset for veldig mange av oss langt opp i årsklassene, det å betale ned på lånet vårt, ikke kjøpe nye spareprodukter? Og så de fleste store selskaper og bedrifter har nå bærekraftsansvarlige. I årevis så har forbrukere betalt dyrt for såkalte miljøgebyrer på fakturaer. Det et miljøgebyr, eller det en skjult fortjeneste? Vi har avdekket selskaper som har som forretningsmodell å tjene brorparten av pengene sine på nettopp slike gebyrer. Vi ser, det sikkert mange av dere allerede har forstått, forbrukerjournalistikken blir viktigere enn på lang tid. Både forbrukerinformasjon og kritisk forbrukerjournalistikk. Fra et forbrukerperspektiv så det mange trender som vil prege 2024. Jeg har i dag valgt å snakke særlig om personlig økonomi, fordi jeg tror det vil ramme så mange så mye tyngre. Jeg kunne snakket om hvordan kunstig intelligens vil utfordre forbrukerne, særlig med tanke på svindel og behovet for kritisk å undersøke hvordan unge for eksempel betaler dyrt med sine personopplysninger i bytte mot en såkalt gratis app. Jeg kunne fortsette å snakke om den svake konkurransen i dagligvaresektoren, og at mange vil være mer opptatt av hvorfor prislappen på en stor handlekurv tilnærmet identisk mellom kjedene i lavprissegmentet. Det fortsatt behov for en pågående presse på det området. Eller hvordan flybransjen for den del, som har nytt godt av enorme statlige redningspakker, ikke forholder seg til grunnleggende forbrukerrettigheter. De holder penger forbrukere
helt åpenbart har krav på, tilbake. De har en elendig kundeservice, og de overlater til enkeltforbrukere å gå videre i et tungrodd klagesystem for å få retten sin oppfylt. Det er altså et stort rom for kritisk forbrukerpolitisk journalistikk som tar opp forbrukernes situasjon og adresserer det politisk. Men dere må som meg prioritere 2024. Det vil selvfølgelig alltid være viktige saker som fortjener oppmerksomhet. Vi i Forbrukerrådet samarbeider tett med veldig mange av MBLs medlemmer. Vår opplevelse er at dere vet at forbrukerjournalistikk er en veldig, veldig viktig del av stoffmiksen i mediene. Det er i praksis å levere på samfunnsoppdraget, både for dere og for oss. Altså et fantastisk grunnlag for et fortsatt godt samarbeid. Og fordi jeg tror forbrukerjournalistikk blir viktigere neste år, så har jeg en utfordring til dere alle. Hvem blir det første mediehuset som gjenoppliver en storsatsning på forbrukerjournalistikk? Sånn som vi husker det fra NRKs Forbrukerinspektørene eller TV 2 hjelper deg. God jul!